nei. Fuck. God morgen. Det er litt sliten. Først er jeg sliten, og så litt redd. Men ikke sånn... ikke sånn dødser. Jeg var mer redd i går. Hvor vondt er det du kommer til å gjøre, egentlig? Cirka? Ja, si at det er dritvondt, da. Si at det er det vondeste. Det liksom ikke er mer vondt. Hvorfor er vi med på dette her? For at vi er dumme i huet, er det som er greia. Det er ikke noe tvil, liksom. Vi får kjøre presentasjon, kanskje? Jeg er Mino. Jeg er Dennis fra Tomenspill og alle andre kanaler som jeg er med i. Ja, hva skal vi gjøre i dag? Nei, nå er det bare velkommen til forsøkskaninene, og i dag så skal vi føde. Ja, men Dennis, hvorfor? Nei, ja. Folk sier at dette her skal være så vakkert og sånne ting også nå. Nei, ikke det. Det er ikke det. Sånn, hvis det er i nærheten av sånn her vondt. Jeg vet ikke. Det er jo, det kommer til å være det vondeste jeg har hatt siden jeg knakk kragebein i 8. klasse, liksom. Ja, det har knekt noen ting og sånn. Det verste smerten jeg bare har hatt er liksom vondt i magen. YouTube show about childbirth, and I wonder if we could ask you like some questions. Thank you. How bad is the pain of giving birth? It is actually, it's really terrible. You can't describe the pain of childbirth until you go through it. To some people it doesn't hurt very much, and to other people it's an absolute nightmare. Mm-hmm. And to a man it would be awful. Nå var jeg ikke så reassured lenger. I dag er vi i Amsterdam. Amsterdam er kjent for tulipaner, ganske liberal doppolitikk og et klipp hvor to menn får prøve å føde. Bijstaan tijdens de weeën, die fysiotherapeute Kim ons met een elektroapparaat. Og det er det vi skal gjøre i dag. Og det, ja. Hei. Hei. Ola. Kim. Nice to meet you. Hei. Dennis. Kim. Are you okay, Dennis? No. No? Not ready for this. You're not? So, why not? What are these things? Let's just easily explain what we're gonna do. We're gonna use electrostimulation to simulate a contraction. Kim fortalte at når man skal føde, så gjennomgår man sammentrekninger i ca. 12 timer. Man bruker å si at det er oppdelt i tre faser, og det er disse fasene vi skal gjennomgå. Fase 1. VR starter og livmorhalsene åpnes til ca. 4 cm. VR ligner sterke menssmerter, hva noe enn det skal bety. Fase 2. Livmorhalsen åpnes til ca. 8 cm. VR kommer oftere og er mye mer intenst. Mange kvinner får lav kroppstemperatur og spyr. Yay! Fase 3. Livmorhalsen skal åpnes til 10 cm for at barnet skal kunne komme ut. Fasen er ekstrem intens, smertefull og slitsom. Mange føler at de vil gi opp. Ditt kommer vi. Så har vi selvfølgelig selve fødselen, men dessverre så finnes det ingen mulighet for oss å teste det, for vi er jo menn, så ja. Våre sikkerhetsord er banan om det skulle behøves. Og med det, så setter vi i gang. Nei. Denne skal vi dra hjem. Jeg vil hjem. Put the machines on? No, the machines are just on, not the current yet. So, relax. Au, hva faen? Nei. Nei, dette her er nei. Det var ikke sånn jeg forestilte meg at det skulle være. Det var det ikke. Hvordan forestilte du deg? At det skulle være som maveknipp. Ja. Jeg forventet det. Og dette her er noe helt annet. Jeg kan ikke forklare dette her. Det er ikke så ille nå, nei, tenker jeg, men det kommer til å bli verre når det kommer hyppig. Da blir det... Det er det som er greia. Nei. Gud, det er en drittsekk. Nå er det faen meg ille. Do you have any, like, breathing strategies? Anything like that? Oh, no. No? Forgot all about those, yeah. Completely. No, I've long forgotten those. Mm-hmm.
there any good tips on how to feel like less? To have a good company would be nice, yeah. Yeah, yeah, yeah. To have somebody who loves you and yeah. gives you yeah. attention. Yeah. Oh, that's gonna be good. Breathe. Fuck, breathe. Fuck. Oh. Relax. Oh, banana. Seriously. Oh, no, seriously, banana. Oh, I can't. It's over, but banana. Just wait. Banana. Are you okay? Oh, no. What's the problem? No. It hurts too bad. Det her helt for jævlig. Det her helt grusomt. Jeg skal ærlig innrømme det. Det her sånn der... jeg hadde sånn der... Jeg føler meg... Oh. Du tøff som gidder å holde ut en gang til. En gang jeg skal holde ut hele veien, tror jeg. Vær så god. Jeg sier det nå, men det kommer ikke til å gå. Nå er det, altså, det er så vondt at jeg greier ikke å tenke lenger. Hjernen min er bare helt fucked. Sånn at jeg greier å snakke nå er fordi hjernen min har gjort sånn at det gjør ikke vondt lenger. Nå er det bare sånn konstant smerte. So, one more time, and then the baby is coming. Relax. It's over? The baby's given birth? I've given birth to a baby? Well, now you have to push. Fuck yes! Oh, nå er jeg stolt nå. So, look at this. Huh? Look, this is what my body just went through. What? I've never been this sweaty in my life. Sånn, til de av dere som sitter her fortsatt å se på. Hva faen feiler det dere? Er det sånn torturporno? Er det det dere er ute etter? Liker dere å se menn lide? Er det det? Jeg klarte ikke. Umulig. Det var for mye smerte for meg, liksom. Jeg klarte ikke, men... Jeg må ærlig innrømme at det var en ekstremt kul opplevelse. Det var det. Veldig, veldig interessant. Kroppen min er kjemperar fortsatt. Det kommer masse mer spennende på kanalen fremover. Husk å se neste avsnitt av... Jeg glemte hva det heter til og med. Forsøkskaninene. Hjernen min er helt borte. Neste episode av Forsøkskaninene. Ja, det kommer på kanalen snart. Blir bra.